Håper dere har sterke mager og gode nerver. Sterke mager? Hvorfor må vi ha det? Nei, det helt forferdelig mekket og illeluktende hos meg. Men bor du her? Ja. Så. Men hvorfor har du så mange katter? Jeg studerer snøkatter, snøkatthybrider, som jeg kaller skipskatten. Og har da hatt en hypotese siden 99 at snøkatten ikke er noen mutant som er offisielt regnet som. Den ble tatt ut av avverden på skogkatter, når de begynte å regne avverden på skogkatter, fordi at den ble regnet som en feil i genene. Men de bor veldig tett, disse kattene. Har de det bra? Ja, jeg mener at de har det veldig bra. Jeg tror ikke det er katter her i landet som har det så bra som kattene mine. Det eneste problemet er at jeg har fått et utbrudd av katteherpes. Og den er sykdom som i kombinasjon med det høye ammoniaknivået som er, har gitt betennelse i øyet hos noen. Men de får behandling, og de fleste av dem vil bli helt fint igjen. Jeg tenkte å spre da disse kattene over flere interesserte etter hvert. Så at ikke så mange er på ett sted. Først og fremst av sikkerhetsmessige grunner. Hvis huset mitt skulle ta fyr eller brenne, så kunne hele da denne unike populasjonen forsvinner. Så det er hovedgrunnen til at jeg ønsker å spre dem utover. Men ikke helsemessig og på å si rent sosialt. Det går helt fint. Og dyrevernmessig så har kattene det bra? Ja, det vil jeg påstå.